God morgen, folkens. Eller, jeg vet ikke om det er morgen for deg, men for meg så er det veldig tidlig nå. Og det er kaldt, for det er snø, som du kan se. Det kom over natta den. Nei, det var litt snø i går også. Men det er ikke så viktig. Jeg er på vei til trening. Tidlig på morgen. Trening av alle ting. Jeg skal på treningsstudio. Jeg har fått meg personlig trener. Jeg har endret kosthold. Jeg lever på en helt annen måte nå enn hva jeg har gjort før. Stor endring i livet mitt, rett og slett. Hvis jeg skal drive og trene og komme i form og sånn i løpet av det året her, så må det vlogges. Det var liksom litt det den forrige vloggen med nå egentlig handler om. Det var liksom at jeg skulle komme mer i form og gå med turer og sånne ting. Men så ble jeg rett og slett bare for opptatt med jobb og andre ting. Men nå i år ser det annerledes. Det var sikkert noen som fikk med seg i fjor, rett før julekalenderen begynte på kanalen min. Så havnet jeg på sykehus. Og det satt liksom en vekker i meg, for å si det sånn. Og jeg begynte allerede da å endre kosthold og forandre meg litt. Altså hva jeg spiste, jeg begynte å bli litt mer oppmerksom på hva jeg spiste og sånn. Nå kommer det en bil. Men jeg følte liksom ikke det var nok. Så jeg ville liksom gjøre mer ut av det. Og da bestemte jeg meg for det at jeg skal få meg personlig trener. Så nå har jeg personlig trener for en god stund fremover. Og jeg har begynt å telle kalorier. Så jeg har begynt å telle kalorier, og alt er endret for meg nå. Så, jeg filmer med mobilen nå. Og det tror jeg er noe jeg kommer til å fortsette med. Jeg har ikke gjort det før, så jeg håper det vil fungere nå. Men jeg tror det skal fungere. Jeg tror ikke det er noe problem med det. Uansett så har jeg lyst til å satse litt mer på vlogging fremover, og jeg håper det er noe dere vil se på. Jeg har lyst til å prøve å motivere andre litt når det gjelder trening og sånn. Jeg har gjort en liten avtale med PT, eller personlig trener, om at hun skal filme litt mens jeg trener og sånn. Nå var det jo faktisk litt koselig med snø da. Jeg synes vi kunne fått snø i desember, men nei. Vi kunne ikke det, for det er 2020, det var ingenting positivt med det, tydeligvis. Jeg har lyst til å vlogge ganske ofte, og vi lever jo i tid nå hvor det er liksom dette her viruset og sånn. Og på grunn av det så er det litt lite å finne på, for å si det sånn, og du bør liksom ikke gå og vandre for mye blant folk og sånn. Så det er for tenker jeg å bare ta med meg kamera og gå turer og sånn av og til, og bare jabbe om det som jeg har på hodet liksom. Men det blir kortere videoer. For det er ikke noe vits å lage ekstremt lange vloggvideoer. Det var liksom noe jeg følte med de forrige vloggvideoene. De ble litt lange, rett og slett. Og det var litt unødvendig. Jeg skulle gjerne prate litt mer om hvordan trening og sånn har gått frem til nå. Men saken er det at jeg skal være der om 2 minutter. Og så skal jeg varme opp litt i 10 minutter før personlig trener kommer. Så jeg må bare forte meg inn. Og jeg er litt trøtt, kjenner jeg. Det var litt trøtt tidlig i dag. Da var jeg ferdig på trening, og i dag var det tungt. I dag var det faktisk ekstra tungt. Jeg vet ikke hvorfor, men diskuterte litt, jeg og PT, om det er for lite søvn eller for lite væske. Jeg vet ikke, jeg har en mistanke om at jeg har fått i meg litt for lite væske denne helgen her, muligens. Så i dag var det tungt, men vet du hva? Det er bare godt, for det er sånne gode smerter, for å si det sånn. Og det er det jeg er ute etter. Det er det jeg vil ha. I stedet for de smertene jeg hadde når jeg lå på sykehuset. For det var ikke gode smerter. Det var forferdelige smerter. Så jeg vil ikke ha det igjen. Jeg vil heller ha de smertene her. Og jeg har problemer med å holde telefonen oppe, kjenner jeg. Så jeg skal inn på kjøpesenteret her og kjøpe meg noe å drikke.
fått beskjed om å drikke en del, så det skal jeg gjøre. Men ja, jeg gir opp, folkens. Jeg gir opp, rett og slett. Det vil si, jeg gir opp den livsstilen jeg har hatt. Det går ikke an å leve på den måten som jeg har levd. Jeg er gamer. Jeg kommer alltid til å være en gamer. Jeg elsker gaming. Men jeg kan ikke sitte inne og game hele dagene. Det er ikke bra for helsa. Og jeg er nødt til å ta den endringen her. Og dette er ikke snakk om en midlertidig endring. Dette er en endring jeg er nødt til å gjøre nå, og det skal vare livet ut. Jeg skal leve sunt. Jeg skal ikke spise gras. Jeg skal ikke bli sånn sunn. For det er ikke sunt, synes jeg. Da går du litt for langt. Det å bli litt fanatisk på hele greiene. Jeg skal bare lære meg å spise rett. Skal du lage lasagne? Lag lasagne. Men spise en porsjon, resten hiver du i frysen. Ikke sånn som før. Da har det vært en hel familie lasagne til meg selv på en kveld. Så dere må si ifra i kommentarene om dere vil ha mer vlogging og sånn. Jeg tror, det var litt tidlig på morgen, så jeg husker ikke hekka eksamen. Jeg tror det kommer til å bli litt kortere vlogger og sånn nå. Mye på grunn av situasjonen med virus og sånne ting. Også det at jeg er trøtt etter trening og sånn. Så det er tungt å holde mobilen, kjenner jeg. Men jeg vil heller ha litt kortere vlogger. Og litt flere av de. I stedet for at jeg skal slite meg ut på å lage lange vlogger. Og tenke ut masse å prate om hver vlogg og sånn. Da blir jeg bare utmattet og lei. Det var litt det som skjedde med de forrige vloggerne. Så si fra i kommentarene hvis dere vil ha mer vlogging. Trykk like. Men nå skal jeg inn og ha noe å drikke. Ferdig med treningsøkta for dagen nå, da. I dag var det hardt. Så her er det lunsjen ned, folkens. Mye god mat her. Det er alt for billig. Nå har jeg spurt personlig trener om det var greit at jeg spiste her. Ja. Jeg sa det at du nekta meg fint brød og sånn. Ja. Så da var det godkjent. Det var godkjent, det. Maten smaker så ufattelig mye bedre når du har trent. For da, liksom, da har du god samvittighet. Og du kan spise med god samvittighet. Så jeg har en ganske fin deal med han inne på Big Bite der. For han nekter meg fint brød. Og han nekter meg dressing. Jeg får ikke smør. Jeg kan hvis jeg vil, men han prøver hele tiden å hinte meg over til mørkt brød og sånne ting. Så, og det er litt nice. Det er litt nice. Og det er sikkert noen som husker det, at hver gang jeg skulle hjem og sånn, når jeg vlogget før, så var det taxi. Men etter jeg begynte på trening nå, så har ikke jeg tatt taxi en eneste gang. Ikke en eneste gang. Og jeg er så stolt over det. Det er slutt på taxi nå. Det er helt slutt på det nå. Nå går vi til fots. Jeg har trent nå i... Ja, siden før nyttår. Rett før nyttår. Så jeg har ikke hatt så mange timer med personlig trener enda. Så mye av det har handlet om å lære rette teknikker på ting og tang. Lære litt hvordan noen apparater fungerer, altså treningsapparater og sånne ting. Så det er helst nå de 2-3 siste timene vi har hatt. Det har vært veldig hardt da. Det er da hun liksom har pushet litt mer. Jeg er bare glad for det. Jeg er glad for at du pusher. Jeg er råklar. Som sagt, jeg gir opp. Jeg gir opp den livsstilen jeg har hatt. Det nytter ikke med den livsstilen. Når det gjelder spillvideoer og sånn, det kommer. Bare la meg få komme litt i gang her nå. Det er litt viktig for meg å ha rett fokus når det gjelder helse og sånn akkurat nå. Så jeg har liksom ikke lyst til å prioritere det å sitte på ræva og game. Jeg er ikke helt der akkurat enda i år. Så jeg håper det går greit.